Hei, mitt navn er Øystein Herland, og jeg leder Volvo i Norge. Som bilprodusent og som også eier av Volvo Ocean Race, så skjer det mange ting, viktige ting, både i Norge og rundt om i verden. Vi som bilprodusent har naturligvis et stort miljøansvar. Vi støtter også noen av bærekraftsmålene til FN i den anledning. Men i tillegg til miljø fra personbiltrafikk, så er det også en annen stor utfordring i øyeblikket. Og det gjelder marin forsøpling. Og derfor synes vi det er ekstremt hyggelig at vi kan fronte da FNs mål Clean Disease, eller kampanje Clean Disease, og ikke minst også gjennom årets Volvo Ocean Race, fronte Turn the Tide of Plastic, med en egen båt i reise faktisk. Dette er et utrolig viktig arbeid, og en absolutt nødvendig arbeid for å redusere den gigantiske marine forsøplingen som vi har sett har utviklet seg gjennom de senere år. Hvis du vil vite mer om dette, så skal du komme til Tønsberg 7. juni. Da skal vi prate mye mer om dette. Og selvfølgelig skal vi som bilprodusent også med en liten overraskelse, da skal vi ha Vestfold-premiere for våre helt nye Volvo V60. Hjertelig velkommen til Tønsberg 7. juni.